Ja, hei. Navnet mitt Eddi Rekdal, og jeg amanuensis ved Høgskolen i Molde. Og jeg skal nå i høst ha kurset BØK 610, Finansregnskap 3, som da vises også på nettet. Avleggelse av regnskap er helt avgjørende for at et samfunn skal fungere, og etter kurset her så gjennomgås da finansregnskapets grunnleggende prinsipp, anvendt på kompliserte problemstillinger på sentrale områder innenfor skatt og konsern og anleggskontrakter og så videre. Kurset utgjør øverste nivå innenfor finansregnskap, både på bachelorstudie i revisjon og regnskap og bachelorstudie i økonomi og administrasjon. Og avsluttes med en eksamen som er felles for alle 12 skolene i landet som har bachelorstudium i regnskap og revisjon. Velkommen til BØK 610, Finansregnskap 3 ved Høgskolen i Molde.